Hei, hei dere, ja! Nå er greia det at jeg er egentlig i skikkelig dårlig humør. Jeg bare plutselig ble skikkelig sånn deppa, og det orker jeg ikke å stå i, rett og slett. Så nå tenker jeg at jeg skal gjøre alt for at kvelden her blir helt nydelig. Jeg er sånn at hvis jeg har vært mye med noen i en periode, så... Jeg er sånn at når jeg har vært mye med... Jeg er liksom sånn at når jeg har vært mye... Det blir ikke kamera, så er det snart som på sjøen. Nå skal jeg bare lade det. Be right back. Jeg er negativ i dag. Nei, jeg bare er i dårlig humør igjen nå. Jeg vet ikke hvorfor igjen, men jeg bare er sånn deppa. Blir stressa, jeg orker ikke. Er det flere enn meg? Er det flere enn meg som er sånn at når de er med noen over en liksom en lengre... Er det flere enn meg som er sånn når de har hatt overnattingsbesøk eller har vært med noen liksom lenge i strekk på en måte, og når den personen da drar, så blir man føler meg så ensom. Der er jeg nå da. Jeg føler meg så ensom at det er helt ute å kjøre. Sånn, det blir litt koselig, litt sånn bedre. Å herregud, her kan jeg filme videoer og sånn good vibe. Men hva skulle jeg si nå? Men jo, hvertfall siden jeg er litt sånn deppa og ingenting går min vei akkurat den kvelden her. Fordi altså, plutselig bare bestemte skolemerkene min seg for å bare krasje helt. Sånn at bare klikket helt, men det er ordnet nå, det går fint. Og så skulle jeg egentlig filme videoen her for sånn en time siden. Og da jeg starter og liksom skal ha tid å begynne å klage, ikke sant? Så kommer vi litt sånn opp på toppen her, sånn low battery. Da blir jeg litt sånn, det håndterer jeg ikke akkurat nå. Oi, ikke sant? Det er lov å rappe. Det er faktisk høflig det i Kina. Fun fact. Men nå skal jeg i hvert fall gå bort på butikken. Tenkte jeg skulle trøstespise litt i kveld. Det er jo lørdag kveld. Og her er jeg liksom. Og inni hølet mitt. Og gjør ikke en dritt. Åh. Livet dere er livet. Hva er det så jeg skal ha på meg da? Jeg liker at jeg går bort på butikken og begynner å tenke sånn. Outfit. Hva jeg gjør? Ok. Er det mulig? Kan jeg være så snill og bare få løs av meg? Nå tar jeg bare på meg den jakka som lå der nede. Jeg driter så voldsomt i det akkurat nå. Jeg gjør ikke det, men jeg kan late meg driter i det. Skal vi se. Åh, jakka var ikke noe deilig. Nei. Er det kaldt ut i det hele tatt? Er det lov å spørre seg om det? Nå skal jeg inngå i greien med meg selv at jeg skal være positiv resten av dagen. Skal vi se om det er kaldt ute? Se om det er kaldt, ja. Kjenn om det er kaldt. Det er jo kaldt, men altså... Jeg skal bort på butikken, jeg trenger ikke å ha på meg jakke. Det går fint. Hvor er kokkortet mitt? Her var den jakka jeg tenkte å ha på meg, vet du. Og grunnen til at jeg begynner å filme videoen her også er jo faktisk fordi at jeg er litt sånn... Jeg blir så glad å filme videoer. Dedicated YouTuber, you know? Så det er faktisk... Grunnen til jeg startet nå, så tenkte jeg bare så, vet du hva? Nå skal jeg bare filme. Nå skal jeg bare filme. Så nå kan dere få lov til å være med på min lørdagskveld. Min egentlig litt dritt lørdagskveld, men jeg skal prøve å gjøre det beste ut av det. Fordi altså, jeg orker ikke å ha det dritt. Skal vi se, hvor er kortet mitt? Det var ikke der. Gud, jeg er jo... Jeg har jo ikke hjerneceller, faktisk. Jeg har mistet dem. Vet du hva? Nå må jeg sjekke hva jeg har på meg. Da er ikke det litt spennende, synes jeg. Bomber jacket. Hvor har jeg gjort av den? Der ligger den, vet du. Da kan jeg fortsatt ta på meg den, da. Øreproppene mine, hvor er de henne, da? Nei, da må vi vel lete etter de, og da. Nøkker til leiligheten, hvor er den? Nøkker til leiligheten, hadde det vært noe. Vær så veldig, altså, nå er jeg ferdig med, og nå brister punktet. Jeg fant nøkkeren, så ute, da er det bare å peise av gårde. Jeg kjøper pizza, jeg. Jeg tør å gjøre det. Nei, det er jo tross alt lørdagskveld, er det ikke det? Jo, nå har vi Skal vi danse begynt, og fader helvete. Jeg får bare starte å se på Skal vi danse når jeg har kommet hjem igjen. Her er første lørdagen som side om side ikke er, for nå er du ferdig. Det er min nye favorittsang, den nye til Billie Eilish. Jeg visste nesten ikke egentlig ordentlig hvem hun var, jeg, før den sangen her bare traff meg, liksom. Så nå går vi til butikken. Men skal vi da, ikke sant, bort butikken og prøve å trøstespise. Litt grann, rett og slett. Så ja, vi får se hvordan det her går. Dette er jo på en måte min reise til å få godt humør igjen. Så skal jeg bare kjøpe litt digg på butikken, og så skal jeg hjem, og skal se på Skal vi danse. Skal sikkert redigere video i kveld hvis jeg har lyst til det. Jeg skal bare gjøre ting jeg har lyst til. Rett og slett blir jeg vel glad også, ikke sant? Så mener jeg, det er det som skjer nå. Kjøpte pizza, potetgull, brus, sjokolade, sushi, altså alt ligger nå til rett. Det var at jeg skal ha en nydelig lørdagskveld. Så nå er jeg fornøyd, nå er jeg happy. Yay! Gutta, da kjører vi hål, potetgull.
glutenfri restaurant til pizza. Sushi fra Butta som egentlig ikke pleier, altså jeg synes ikke det sånn supergodt, men altså jeg får ta det jeg kan få, ikke sant? Halvannen liter med my kind of weed, kan du si. Også litt grann sånn her smørbok-sjokolade. Altså har jeg alle de tingene her på en lørdag? Det er den ultimate lørdag, det er det. Så nå tenker jeg å bevege meg bort i sofaen, og så sette pizzaen i ovnen, og mens den står i ovnen, spise sushien. Det var det som på en måte var tanken da. Så da gjør vi det. Da var den godt plantet nede i sofaen. Nå skal jeg få på TV-en. Fjernsynet! Hva er dette her for noe? Her er vi, vet du. Nå har jeg sett på at vi skal danse i sånn kvarter nå. Nå er det en reklamepause. Så da sitter jeg og venter på pizzaen min som skal bli ferdig om 30 sekunder. Det var veldig deilig. Jeg gleder meg til det. Jeg kan jo for så vidt gå bort og bare gjøre meg klar for å ta ut pizzaen. Det lukter i hvert fall veldig godt, det gjør det. Ikke sant? Da klarte jeg jo å miste hele sushi-brettet mitt nedpå her. Det er jo bra jobba, men jeg skal ikke bli sur på det. Det går så fint. Ikke noe å tenke på det. Da plukker vi det bare opp igjen, vet du. Deilig det. Sånn. Jeg tror vi gjør det litt sånn, ja. Jeg skal i hvert fall kaste den her nå, for at nå er Perak akkurat å bli ferdig med den her før. Min pizza var ferdig, så det var deilig. Den ser veldig ferdig, den altså. Absolutt. Det ser noise ut. Vi gjør enkelt og grei. Takk for det er enkelt å skjære pizza heller. Det ser jo ikke dum ut den pizzaen der, eller kanskje litt brent i kantene, men sånn ellers, så er den jo veldig grei. Så da har jeg delt opp sjokoladen nå, gjør den klar til etterpå. Så fant jeg faktisk den her som jeg kjøpte på Max i går, så den er jo litt gammel og sikkert litt ekkel, men altså, den må jo spises opp, så det er jo veldig greit. Og så da potatis gold, som jeg liker å kalle det. Er det ikke bare deltakerne som konkurrerer, Katrine? Nei da, det gjør også dommerne. Denne uka her har de hjulpet kjendisene i dansen, og de har fått lov til å bestemme musikk. Nå så er jeg skal danse akkurat ferdig. Jeg har egentlig nesten ikke fått sett noe, fordi at altså, jeg har facetimet noen i helvete. Det er et godt tips hvis du er ensom, eller sånn hvis du kjeder deg eller noe. Facetime. Altså, det er et så smart fenomen, holdt jeg på å si, eller hva det heter. Åh, nå var det dårlig lyst, det orker jeg ikke. Ja, altså, det er helt fantastisk. Og nå er jeg so happy. Ja, det er helt fantastisk. I love facetime, altså, det kan du bare si. Klokka er 10. På kvelden, og jeg har egentlig ikke noe sånn sjuk på programmet fremover. Tror det bare blir å se på noe YouTube og Slack igjen til jeg legger meg, faktisk, så det kan fortenne. Så dere kan jo bare bli med resten, så skal vi se når vi ses neste gang. Kan det at det blir når jeg skal legge meg, men det finner vi snart ut da. Ok, hallois igjen, ja. Nå er det rett og slett morgen etter jeg glemte å avslutte vloggen i går, jeg. For jeg lå liksom bare her og gjorde ikke en dritt, ikke sant? Det var det som skjedde i går kveld. Så jeg tenker bare hva ender vloggen er. Jeg vet ikke helt hva den vloggen her egentlig ble, men altså, det var vel hvordan få meg til å bli happy humør igjen, ikke sant? Og det er viktig hvis dere er i dårlig humør en dag, og ikke vet hvorfor, bare gjør ting som gjør deg glad. Så blir det nok bedre, sier jeg. Gjør som meg, gå bort på butikken og kjøp noe digg. Så løser alt seg veldig greit. Det var moralen i denne videoen. Nei, men vi snakkes i hvert fall i neste video. Ha det bra.